Velkommen til Lydverket. I kveld så skal vi feire. For i dag så det nøyaktig 20 år siden denne singlen Take On Me havnet på førsteplass på amerikanske Billboard-lista. Det første og foreløpig eneste gang et norsk band har klart det, selv om det jo de fleste musikeres våte drøm å få det til. For det på en måte musikkens svar på det å vinne fotball-VM eller bli verdensmester i boksing. Så Take On Me verdt å feire, og det var ikke akkurat gjort i en håndvending. For vi snakker år med finpussing, krangling, nøkkelpersoner og tilfeldigheter. Vi har gravd opp hele historien til Take On Me, som jo låta som har brakt a-ha dit de i dag. Høsten 2005 spilte a-ha for 150 000 mennesker i Frognerparken i Oslo. For en fantastisk følelse det må ha vært for a-ha å stå på scenen den kvelden. Kanskje tenkte de i løpet av konserten på hvor historien startet. Det var slutten av 70-tallet. Paul og Magne var The Doors-fans og spilte i et band som het Bridges. Det var jo Bridges som var den store greia for oss, som vi brukte egentlig hele mange år. Øve oss opp om å skrive låter. I 1981 øvde Bridges i kjelleren til Manglerud barnehage. Og der dukket den første skissen til Take On Me opp. Men den gangen het den The Juicy Fruit Song. En av de få gangene Bridges spilte konsert, var tilfeldigvis Morten Harket i salen og hørte på. Det var en veldig sterk opplevelse. For de sto oppå der sånn og spilte musikk som var helt tidløs og kraftfull og enormt. De gikk rett inn i meg, altså. Og jeg visste at de manglet meg. Det var det som manglet. Det var helt konkret akkurat det som skjedde da. Men jeg var alt for stolt til å gjøre noe som helst. Jeg bare visste at det måtte skje, og så fikk det bare komme, liksom. Jeg gjorde jo ingenting. Jeg kom i prat med Viggo Bondi, som var bassisten da. Morten var den gangen, tro det eller ei, en litt mer genert gutt enn han i dag. Og han oppfattet det den gangen i alle fall, mer enn antydet, at han kunne tenke seg da å spille med oss på det tidspunktet. Og jeg nevnte det for Magne og Paul at Morten hadde vært hjemme hos meg, men det var helt uinteressant å få da nye medlemmer med i bandet. På våren 1981 går Bridges i oppløsning. Øystein Gjevanord og Viggo Bondi var musikalsk forankret i progrocken fra 70-tallet, og var ikke like entusiastisk for de nye 80-tallstrendene som Paul og Magne. En av grunnene til at Bridges brøt sammen var at vi insisterte på at han trommeslageren skulle bare spille syntrommer. For vi tenkte det var de nye instrumentene. Dette den nye barrierne vi måtte krysse, og han hatet lyden på dem. For alle syntromkomponenter var dung, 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 ikke sant? En like viktig grunn var Paul og Magnes drøm om å dra til England for å slå igjennom. Da hadde vi liksom vært i de øvingslokalet siden vi var 13, liksom, egentlig. Aldri, vi hadde kanskje spilt under 10 konserter på de årene. Men vi hadde liksom da 5-6 års mental fartstid på at vi skulle til England, vi skulle ut, vi skulle internasjonalt. Men det ble et brutalt møte med virkeligheten. Det første halvåret var egentlig ganske sånn... Det var ikke noen sånn tegn som tydet på at det skulle gå veldig bra. Liksom. Vi var jo på en måte hypernaive i forhold til... Altså profesjonalitetsnivået i England var på et helt annet plan. Altså vi opererte og acted som losers på en måte. Altså og det var de vi fikk tak i, var også folk som på en måte enten aldri ville komme noen vei, eller var avdanka liksom. Men Paul og Magne sugde til seg en ny erfaring. Før det så hadde vi ikke tenkt på single i hele tatt. Vi har egentlig aldri tenkt at det var noen ting som het single. Fordi vi gikk jo lette fram album i bunken, og så hørte vi på det som et helt album. Mens i England så tenkte jeg at det bare den ene låta som betyr alt, ikke sant?
I løpet av 6 måneder var de blakke og måtte haike hjem til Norge. Men det var ikke snakk om å gi opp. Vi hadde jo spurt Morten før vi dro, men da hadde han akkurat signet opp til et universitet. Vi dro liksom også med det i bakhodet at søren også, vi skulle hatt med han. Og det var liksom en sånn følelse som meldte seg litt sterkere etter hvert som nøden seg inn. Så like etter at Paul og Magne kom tilbake fra London, hadde de et møte med Morten. Jeg traff Magne litt, jeg traff Paul. Hadde en prat med Paul hvor han ikke sa noen ting. Han satt i baksetet i bilen og sa ingenting. Så det var jo mitt første møte med Paul. Jeg sa ingenting, altså. Folk var jo liksom forbauset over Magne og jeg, at vi var såpass påståelige og såpass på en måte, vi backa ikke ned og vi var så sikre liksom, og han her var en som kunne slå oss i det gamet liksom. Så Morten har et annet forslag når Paul vil at alle 3 så fort som mulig skal dra tilbake til London. Jeg gjør et grep på en måte der, for jeg tenker at det gjør ikke noe om vi faktisk også er fornuftige nå. I England så må vi leve på oppsparte midler som du kan telle på fingrene liksom. Vi har ingenting, mens hjemme så kan vi benytte oss av at vi faktisk har 3 hjem gjennom våre foreldre, og vi har muligheten for å treffes og danne et slags basisgrunnlag da, som vi tar med oss over. Hytta til familien Voktor på Nærsnes blir det stedet de øver mye høsten 1982. Og en dag sitter Magne og Paul og tuller med et riff de har funnet på en gammel kassett fra Bridges-tida. Han var jo den første som liksom, når vi spilte det Take On Me og sånn, så var liksom skreiken fra andre siden av huset liksom, that's it! Og da visste jeg det. Det er bare et spørsmål om når, ikke om. Say after me, I'm happy, happy, as can be. Hip, hip, hooray. Slowly learning that life is okay. I know that life's okay. De sparer opp penger og tar alle slags vikarjobber for å få det til. Så i begynnelsen av 1983 er de endelig fornøyd med demoen de har laget, og drar tilbake til London. Med Morten så fikk vi en utrolig boost i selvtilliten. Fordi han hadde en sånn enorm selvtillit, og den var veldig sånn smittende, og han hadde selvtillit på våre vegne. Han var, så det når vi reiste over inn der, så var det bare et tidsspørsmål før vi kom til å slå gjennom. I motsetning til når vi da reiste hjem noen måneder i forveien, hvor vi var liksom, her må vi tenke annerledes, her må vi begynne litt på nytt. Så reiste vi tilbake igjen veldig sånn med fornyet tro på prosjektet, og vi begynte vel nærmest med å feire, tror jeg, altså når vi kom over. Liksom, nå er vi tilbake i London, nå skal det skje. Men sånn skulle det ikke gå. Etter hvert begynte London-opphold nummer 2 å ligne mistenkelig på den første turen til Paul og Magne. Vi gikk bare til Queensway og gikk inn den første sånn her apartment bygning som jeg så, bare leide en kul sånn toroms greie liksom. Og så bare flytta vi oss nedover på stigen liksom. Etter hvert at fytti grisen, den leia der er egentlig ganske rå liksom. A place you will remember well. In the darker nights I've been losing you. Så da gikk vi bare gradene liksom, mindre og mindre, og lenger ut fra sentrum. Og etter masse tid og mye om og men, og kanskje denne kontakten, kanskje de er interessert i. Så til slutt så fant vi ut at vi må ha noe bedre å vise fram. Og da var det på en måte bare å bruke de siste slantene til det. Vi går inn i Roundabout Studios, som lå langt utenfor i London, og spille inn 2 nye låter. It was an instant liking for the way they held themselves. They had immediately likable personalities, and they were very fresh. My studio had gone through the whole punk phase and then the new romantic phase, and everyone was dressing up, and it was all a bit seedy, I suppose. And the guys came in, it was like a breath of fresh air.
Rendezvous Studios var jo til å begynne med et sted vi reiste ganske langt for å komme til, og vi hadde liksom leid oss inn på timebasis, og så fikk vi lov til å spille inn flere demoer på dødtid. Do you take it? Det kom mer og mer låter jo mer tid vi fikk, sånn at liksom, ideen om at dette var noe å satse på ble jo tydeligere og tydeligere for John. The guys had run out of money for the studio time, so I was giving them studio time. They also ran out of money for their flat, so I got them a flat near my studio. Og jeg husker tilbake det som en helt sånn magisk tid egentlig, fordi han ville ikke miste business på det lille demostudioet sitt. Så det eneste tiden vi kunne bruke var når det ikke var i bruk. Og på den tiden så var det i bruk hele tiden. Så vi satt hele tiden og ventet på de forbaska bandene som holdt på hele natta. Men det var en veldig kick, altså, for du kunne liksom sitte på dagen og skrive låta, og gå inn der uansett hvor sent det blir, og på en måte få det ned på teip. Og så det kicken av liksom det neste bandet kom i neste morgen, så kunne du liksom så høre på dette. Låtene og demoene blir bare bedre og bedre. Og en dag foreslo John Ratcliffe et tettere samarbeid. For the first time in my life, I decided that maybe there was something that I really loved musically that I would be involved with, not in the creative process, but on the business side. I felt that I could help them. I wasn't sure quite how. Men John Ratcliffe kjente en som hadde gode kontakter i platebransjen. The guy that signed me to my first publishing deal with EMI Music was a guy called Terry Slater. And I very much looked up to Terry because he had a lot of experience in the business. He'd signed some great acts. Terry Slater hadde spilt med The Everly Brothers på 60-tallet og kjente den amerikanske platebransjen godt. Han hadde nettopp sluttet i EMI i England, hvor han signet artister som Kate Bush, Thomas Dolby og Duran Duran. Terry came up, and as soon as he saw them, he too, along with listening to some more music that the boys had been recording, he was taken by them as well. And very soon after, we decided to set up a management company. Endelig var det slutt på å banke på stengte dører for a-ha. Nå var det management-teamet som skulle jobbe for dem. Og det første som skjedde var at rettighetene til a-has låter ble solgt til et forlag. Paul og Morten reiste til Kanariøyene og blåste hele forskuddet der. Jeg kjøpte meg en gammelbrukt Rover. Og så var vi like punk igjen egentlig, for vi trodde da at dette her skulle gå sinnssykt fort. Nå var vi in the green. Så startet arbeidet med å få en internasjonal platekontrakt. Terry hadde satt opp en sånn showcase nede i Rendezvous Studio, hvor vi satt i et sånt knøttlite rom, og tre av oss liksom med litt sånn trommer og bass på backing tape, så skulle liksom spille, og så kom det ene selskapet etter det andre. Og da hadde han lagt opp til litt sånn at det skulle bli litt sånn budkrig, og dette skulle bli litt sånn big... Det ble det jo egentlig ikke, altså. Ingen plateselskap var interessert. Spesielt for Terry Slater, som hadde signet så mange store artister i sin tid på EMI, var dette en skikkelig nedtur. Men gjennombruddet kom da en gammel barndomsvenn dukket opp. Andrew Wickham hadde jobbet i hovedkvarteret til Warner i California siden midten på 60-tallet. Han var nå beordret til London-kontoret for å signe nye engelske talenter direkte til USA. Terry Slater inviterte ham til å komme og høre på a-ha. Det ble full klaff. Det var vel egentlig bare Warner som var ordentlig interessert. So we finally signed a contract, and that was just before Christmas in 1983. And what a relief it was. What a relief. Pete Townsends studio Eelpie ble booket i 6 uker for å lage a-has første LP. Den kjente plateprodusenten Tony Mansfield ble hyret inn.
Men samarbeidet mellom Mansfield og A-ha skar seg fra første dag i studio. A-ha hatet resultatet av innspillingen. Han ville ikke høre på demoer i hele tatt, så alt annet arbeid vi hadde lagt ned der, det betydde ingenting for han. Det var kun melodien og teksten, og så begynte vi fra scratch, liksom. Andrew Wickham tok med seg opptakene til Tony Mansfield og dro til USA for å presentere A-ha for sjefene i Warner. And I played it for them. And I also had signed Linda Thompson, Richard Thompson's wife, the folk singer. I took that out too. I played the Linda Thompson to all the Warner's A&R staff and vice presidents. Standing ovation at the table. Standing ovation. I played A-ha, Hunting High and Low, Take On Me. Not interested. And I had a phone call from Terry, sounding absolutely mad. This baby of ours, suddenly, we were getting a negative feedback. Andrew had said he didn't like the sound that Tony Mansfield had got, and was threatening to drop the deal. John Ratcliffe tar nå en beslutning som får store konsekvenser for hans videre samarbeid med A-ha. We told the group to go back to Norway for a rest. I went into the studio on my own with a new engineer. Etter bare en uke kommer A-ha tilbake til London, for de har hørt ryktene om at John har gått alene i studio for å remixe Mansfields produksjon. Paul and Mags came down. It was about 5 o'clock in the morning. I rang them at their flat in Fulham. They'd now got a better class of flat. And they sat at the back, they listened to it, and they said, "John, you shouldn't have done that." And they walked out. And I've never told this to anyone. Fra da vennskapet med John Ratcliffe slutt. A-ha tar nå tilbake kontrollen, og Take On Me blir gitt ut i Norge og England høsten 1984. I Norge blir det stor ståhei for A-ha og mye presseomtale. Men Take On Me kommer ikke lenger enn en tredjeplass på VG-lista. Og John Ratcliffe har den der kjempeideen at vi skal lage video med noen sånne strippere, liksom. Så hadde han jo ikke sånn øverste valg med sånn budsjett på strippere, så det er ikke bare... Det var en periode hvor vi på en måte prøvde å finne ut egentlig hvor vi i landskapet når vi har prøvd å få ting opp og gå så mange ganger at vi må ikke være negative, liksom. Men i England selger Take On Me bare 300 eksemplarer. I London det katastrofestemning. Fordi vi har enda den situasjonen her på en måte signet til statene, men vi i London, og det er ganske uklart hvem som egentlig skal være vår... Vi har en A&R-type, men han jobber i London, men han jobber for det amerikanske selskapet, så det ingen som tar egentlig ansvar sånn i første tiden. Andrew Wickham må bare se i øynene at investeringene som var gjort i A-ha-prosjektet i ferd med å gå tapt. Og da kunne A-has karriere endt, men det gjorde den ikke. Det som skjedde var som i et eventyr. En dag i denne vanskelige perioden fikk Wickham besøk fra Warners hovedkontor i California. He was showing me different bands, and he wanted me to do a video with somebody, I don't know, maybe Linda Thompson or somebody like that, and there was a picture of A-ha on his desk, and I said, "Who's that?" Because it was an intriguing picture, you know. And so that's how basically he said, "Well, I got to sign this band from Norway, and you know, they're really phenomenal looking, and listen to the way this guy sings." And it was interesting to me because of the way Morton sang, and I thought the song was different. You know, the song is a tough song. It wasn't easy to make that song a hit. And what had happened is Jeff Aroff had gone into an American vice president's meeting, and they said, "What's happening in England, Jeff? How's Chrissy Hine doing? How's this? And what about Johnny Rotten? And what about Boy George? What's happening with Boy George?" He said, "Forget it." He said, "This is what we're doing. This is going to be unbelievable." And he put on the same music. This is how the record business works. The same tunes that I played in New York. He put the same stuff on, and they all went, "Great!
wonderful, because he was the hot potato. I had done a lot of work for Warner Brothers, and I had a lot of what you might say power. I could do what I wanted to at a certain point because people trusted that I would come up with something interesting because I had a group of people with me, or surrounding me, working with me that were doing good work. De sier glem Europa. De sier til det engelske selskapet ikke gjør noe mer. Vi vil ikke at dere gjør noen ting med det bandet. Vi skal breake det bandet her, og ingen andre får lov til å gi ut den plata nå. Because I grew up listening to Roy Orbison, who has a range just like Morton's. And Roy Orbison always had this kind of operatic rock and roll reputation. You know, that's what they used to say about Roy Orbison. So in the back of my mind, when I heard Morton sing, I thought, well, this isn't like normal rock and roll. This isn't like normal pop music. This is something else. And so I wanted to, and he obviously didn't look like a normal person. He looked like a really, like Elvis was unusually handsome. He was unusually handsome. So I took those two elements and kind of went, okay, what do I do with this? And then it was just sort of like, let him come out of a cartoon. Jeff asked me to do some drawings for him because he wanted to make sure I could draw faces, and that when I drew the face, it was going to look like Morton, and it was going to look like Paul and Mags. Once they had confidence in the fact that they liked the way the guys looked, and I think Jeff was always very much into doing something new, you know, so the whole thing fit. And after that, he never asked any questions. So kind of synchronicity happens. I have this animator in the back of my head. I go see Andy Wickham. Here's this band. That's kind of interesting. You know, okay, who do I trust in the world who's done videos for me, who's got a very fertile mind and can technologically deal with this stuff? And I thought, Steve Barron. Animation in music videos is usually prohibitive because of time and money. We have, you know, we never have enough money, and we certainly never have enough time. We never have months to do it. You want it in 2 weeks' time. You want it next week. Or so I said, if you gave us, you know, £100,000 and went away for 3 months and 4 months and left us to do it, then we could do animation. And he was, you know, he said, well, you know, that's what we'll do. I'll make sure we do that. I met the guys. They came over from Norway, and we sat down and I talked about the whole concept. And actually I remember meeting them because they were put in some tiny little hostel. Even though they had this massive amount of money being spent on them for this video, they still were, you know, 3 of them sleeping in the same room in little kind of camp beds in a hostel. And I remember thinking, I think I even said to Morton at the time, I said, you know, one day you'll look back at this and you'll think, you know, we were in that little place, like kind of camping out, you know, talking about big ideas, and if they all work out, then you'll never be in a place like that again. I London hadde A-ha fått overtalt Warner til å få spille inn Take On Me på nytt fra grunnen av, og Alan Tarney kommer inn som ny produsent. Jeg husker jeg gikk inn på kontoret til Andrew Wickham med Take On Me-teipen når den var ferdig, og så sa jeg liksom, sånn skal det høres ut. Filmopptakene ble gjort på 2 dager I London, tidlig på våren 1985. We cast the girl Bunty. I looked through a number of girls to be the right sort of girl next door dancer, if possible, somebody who had, you know, good movement and a good spirit, and would be a good match with Morton. And we got her in, and I showed Morton pictures, and she said, "Oh, that's fine, that's good." And we went to film, and they had a few scenes together in the film, and even when he leads her through the portal down into the world of the comic, Morton is taking Bunty through by the hand, and he was quite shy to, you know, even to pull her hand and everything, and there was obviously something going on between them. And we did, after about 5 or 6 takes, we would start them I'd say cut, and we'd start at the beginning. And I noticed after take 5 or 6 that their hands didn't part. They stayed together, and they'd walk back to their first mark holding hands as well. It was so sweet, it was so cute, it was so innocent, but it started there. They had a relationship that, you know, went on for quite some time. It was his first real relationship with a girl. Steve Barron sa til meg, Morten, jeg må ha et ord med deg. Det ikke, du kommer til å skyte flere videoer, sånn. Det må ikke, jeg vil bare ha nevnt det. Så tar etterarbeidet med den banebrytende videoen 4 måneder. For dette var lenge før datagrafikkens tid, så alt måtte gjøres manuelt. Jeff Aroff lot MTV få snikkikke mens sluttarbeidet pågikk. I took her with me to go look at
Michael doing the animation, because for all of us, this was just kind of a goof. We didn't know what we were doing half the time. Much of it was theoretical. And so for the executives at MTV, I liked them to see the back room work. And especially this one, because it was a guy in a room drawing thousands of pictures just to make a video. I wanted to show him how hard we were working to do this cool little video for this band from Norway. And I took her in there, and it was like, she'd never seen anything like it. Mens Warner forbereder lanseringen av Take On Me, oppholder a-ha seg stort sett I Norge. Record company, people said, well, if you've got an artist, and especially if they're good looking, you just show them. That's all you do. You show them, and that's all you need to do. Don't put anything else in. And Jeff had the opposite idea. He said, you know what, you save them up. You hold them back. If they are great, you hold them back, and then you give a little teaser of them, and then people will want more. And he was absolutely right about that. De ble interessert I å gjøre det fra Norge, for det var eksklusivt. Det var så annerledes og spesielt at de ville gjøre det her. Så det kom jo team over fra statene hit for å... Vi var ute på Bygdøy blant annet, I den aller mest potente allergitiden. Så vi var jo helt sylta, altså Magne og jeg, og Paul også, alle tre egentlig. Det eneste vi hadde gjort var stått på Folkemuseet I Oslo og gjort sånn radio-IDs til 500 radiostasjoner der borte, ikke sant? Så du hadde veldig liten kontakt med hva som egentlig skjedde. Og så begynner Take On Me å klatre på Billboard-lista I juli 1985. Vi ser liksom uke etter uke gå liksom 2 plater, 1 plass, 2 plasser, 3 plasser, helt sånn fra 98, ikke sant? Så hoppet han liksom noen plasser frem, og så hoppet han 1 plass frem, og så hoppet han 10 plasser frem, og så ble han stående stille, og så var veldig mye sånn nerver forbundet med at liksom, når stopper han? Hele sommeren går a-ha I Oslo og venter, mens Take On Me klatrer sakte oppover Billboards singelliste. Så du hadde veldig liten kontakt med hva som egentlig skjedde, det var bare et blad du kjøpte en gang I uka. Altså. Men så fyrer Warner av det siste trinnet I markedsføringsstrategien. 30. august setter a-ha seg på fly til Los Angeles for å være med på å gi Take On Me det siste pushet oppover lista. Da hadde vi visst det nå, liksom, hvor lett det å få en dip og lose your bullet, og that's it, liksom, så hadde vi sikkert hatt nervesammenbrudd. I hele september det TV-opptredener, radiointervjuer og fotosessioner I USA fra morgen til kveld. En dag I oktober de tilbake I London. Trøtte og slitne de samlet I en liten leilighet, og journalist Tor Markussen fra Aftenposten var der den kvelden. Så ringer telefonen, og Magne sier, sånn, hva faen det nå? Tar telefonen, og så blir det helt dødsstille I rommet, og du hører en overnaturlig høy skurrelyd I TV-en som bare bråker, og så Magne helt stille, og plutselig han rett I taket og skriker, vi nummer 1 I USA. Og gutta eksploderer og bølger og skriker, og det latter, og det tårer, og det skrik, og de tror, og så smeller døra av veggen, og Morten løper inn, hva det sier? Vi nummer 1 I USA, de har fått beskjed nå fra oss, USA, det stemmer, vi nummer 1 I USA. Drømmen til 2 unge gutter fra Manglerud som de har hatt siden tidlig på 70-tallet har gått I oppfyllelse. Sammen med Morten har de klart det umulige. Take On Me toppet singlisten I 9 land, og sammen med LPen Hunting High and Low solgte den mer enn 7 millioner eksemplarer, og videoen vant utallige priser verden over. I dag Take On Me og videoen regnet som et av 80-tallets største popikoner. Du jo glad I den. Eller jeg da. Jeg får svare for meg selv. Men den har jo levd sitt eget liv. Den ikke vår lenger I den forstand. Vi jo knyttet til den og assosiert med den, men det blir kort og godt allemannseie. Tenk så mye jobbing, og så mange som elsker a-ha på grunn av denne låta. Selv om jo a-ha siden har jobbet veldig hardt for å komme unna det der poplåt og kjekke guttestempelet. Nå har du snart muligheten til å vinne en a-ha-singelsamling. Men først så må du åpne opp for 3 nye norske låter som vi mener fortjener litt grann sånn Take On Me-oppmerksomhet. Man må jo være litt optimistiske. En eller annen gang så må det være et norsk band som havner på toppen av amerikansk Billboard igjen.
Ok, nå har du sjansen til å vinne en av disse AHA samle-CD-ene. Det du gjør, det er å gå inn på vår hjemmeside, og der finner du følgende spørsmål. Hva var den første titelen på låta Take On Me? Hva var den første titelen på låta Take On Me? Og det svaret, det skal du ha fått i dokumentaren i kveld, så det er bare å tenke seg om. Vi gleder oss fryktelig til neste uke. Da blir det gjensyn med et band som vi aldri trodde skulle stå på samme scene igjen. Vi gleder oss til å møte Tommy og Nicky og Vince. Mötley Crüe er tilbake.